Ja, takk for at jeg også får lov å bidra i dag. Jeg har lyst til å bare si med en gang at jeg jobber da så på Oslo Met og er mest opptatt av barnetrinnene. Og ikke minst begynneropplæringen, den gode starten for i engelskundervisningen. Og tema som dere ser, flerspråklighet som ressurs i engelskfaget, ressurs gjentar seg. Og hva er nytt? For igjen så var flerspråklighet også med i den gjeldende læreplan, men hva er nytt? Det ønsker vi å se på nå. Og mangfold i en studentgruppe, jeg bare synes det er et fint bilde. Det jeg er opptatt av da er nødvendigvis det språklige mangfoldet. Og der er det begreper som brukes, både multilingualism og plurilingualism. Hvis man ser på det på språklig mangfold på et samfunnsplan eller på et individplan. Og når det er på individplanet, så tenker vi på det dynamiske språklige repertoaret som mennesker har i de språkene de kan. De som lærer og bruker språk. Og dette, det å bruke de ressursene, de mangfoldige ressursene man har, de er... Det gjør man når man har flere språk på sitt repertoar, men det kan også brukes translanguaging, bruke og utnytte denne flerspråkligheten pedagogisk. Det er viktig også. Språklig mangfold er også i verden, som vi ser, som er et element fra presentasjonen av møte med engelskspråklige tekster. Arbeid med engelskspråklige tekster bidrar til å gi elevene kunnskap om og erfaring med språklig og kulturelt mangfold. Og tekstene da blir også døråpnere til en kulturforståelse, til interkulturell danning, som jeg synes interkulturell danning er helt avgjørende i en globalisert verden, og interkulturell kompetanse som det. Som en prosess, ikke nødvendigvis som et sluttprodukt. Nå ser vi at arbeidet med å dyrke mangfoldet på den ene siden og inkludere den enkelte på den andre siden kan ses som et spenningsforhold. Det synes jeg er viktig å ta med seg, fordi det er også påpekt i engelsk sammenheng og i fransk sammenheng. Med Conte og Young diskuterer dette, at det er et mulig spenningsforhold. Og det synes jeg er spennende å ta akkurat når det gjelder engelsk, fordi at norsk som språk får en vesentlig del, en viktig plass i undervisningen. Det nevnte også Lisbeth at mye av undervisningen, også i engelsk, foregår på norsk. Og mange lærere føler at norsk er hovedsak. Det er det som er deres hovedansvar, å sørge for at barn med andre førstespråk enn norsk blir gode i norsk. Og dere ser et eksempel, en lærer på 4. trinn, som sier det i klartekst i et intervju som jeg har foretatt, at det viktige er at de kan kommunisere på norsk, for der sånn inkludering foregår. Og de trenger språktrening, men at det nødvendigvis skal skje i engelsktimene er jo et spørsmål. Hvilke språk er det da som inngår når vi snakker om flerspråklighet i engelskfaget? Det er de ulike hjemmespråkene som barn kommer med i tillegg til og ved siden av norsk. Men det er også etter hvert så at de lærer seg fremmedspråk som valg, som positive fag, og valg som de velger å lære. Og det som jeg opplever som nytt er blant annet at det er et bredere repertoar av språk som er omtalt i den nye læreplanen. Det er ikke bare morsmålet og engelsk, som det har vært tidligere, og da ble ofte morsmålet av mange lærere oppfattet som norsk. Men det er også nytt at det er andre språk elevene kan, og andre språk elevene kjenner til. Det er altså romsligere syn, og det synes jeg er viktig, fordi det handler om, og det handler om å bygge en språkbevissthet som alle kan dra nytte av, og som nødvendigvis er en forutsetning for at du etter hvert kan velge gode formuleringer på engelsk, og velge hvordan du må ha et repertoar for å kunne utvikle deg til å uttrykke deg mer presist og nyansert, som er mål senere i løpet. Jeg synes det er viktig å se på og rett og slett dele, som dere ser her, den gode progresjonen i arbeidet med flerspråklighet i engelskfaget. Fra den helt starten etter andre tiden, og bare få lov å oppdage og entusiastisk se at her er det fellestrekk. Etter hvert å produsere språk også ved å leke med ord og uttrykk, og etter hvert kunne finne likheter, samtale om likheter,
deretter likheter og ulikheter, og etter hvert å kunne bruke den kunnskapen om sammenhenger mellom engelsk og andre språk positivt i sin egen språklæring. Og ved siden av det, disse trinnene som er her i forhold til språk og engelsk, så ser dere også i den andre rekken fra syvende trinn, så er det også snakk om å bli mer bevisst hvilken rolle har engelsk språk i eget liv, i Norge, i verden, etter hvert som et arbeidsspråk, yrkesfaglig plan, og som et verdensspråk. Så dere ser en helt klar progresjon og et fokus på flerspråklighet gjennom det hele. Verdisyn er et vesentlig element her. Det står i overordnet del: i arbeidet med å utvikle inkluderende og inspirerende læringsmiljø, så skal mangfold anerkjennes som en ressurs. Jeg merker meg skal. Det er ikke sånn at det hadde vært fint å ta det med, men det er rett og slett et pålegg, og det må vi ta alvorlig. Og det er, jeg synes også at denne ressursorienteringen er veldig klart til stede i læreplanen i engelsk, i stedet for et mangelperspektiv, a deficiency vision, som har preget samtaler om flerspråklighet, og også noen ganger fokus i engelskfaget, at du retter feil, det blir veldig vesentlig å rette feil, mens en ressursorientering, mener jeg, da har en bedre forutsetning for å tjene mange. Og det er lærerens språkpedagogiske valg i klasserommet som blir helt avgjørende. Det blir jo den praktiserte språkpolitikken, det er det som elevene møter, og det skjer i klasserommet. Og i den forbindelse så må vi jo tenke hvilket ansvar har vi som lærerutdannere, hvilket språklæringssyn er det som gjør seg gjeldende i det vi presenterer, hva har vært før, for de lærerne jeg treffer, jeg arbeider mest med kompetanse for kvalitet, videreutdanning av lærere, og også desentralisert kompetanseutvikling av lærere som allerede er praktiserende, ikke bare studenter. Og det ser vi at tidligere har vi jo hatt et fokus på ett språk av gangen. Jeg vet ikke om dere kjenner igjen det. Ett språk av gangen, og at man ser språkene som separate systemer. Her må man kanskje oppdatere kunnskapsbasen sin og se litt videre og se litt annerledes på det. Når det da gjelder det engelske språket, så tenker vi hvilket språk da? For det er også et mangfoldig språk, ikke sant? I norske sammenhenger så defineres ofte engelsk som et første fremmedspråk. Og om det betyr at det er første fordi det vi lærer først, i tillegg til morsmål og norsk, eller er det snakk om status, og det kan man jo se litt av hvert, vil jeg tro. Men der hvor fagets relevans er definert i læreplanen i engelsk nå, så står det at faget skal gi grunnlag for å kommunisere med andre, lokalt og globalt, uavhengig av kulturell og språklig bakgrunn. Og også at de skal danne grunnlag for at engelsk kan brukes i utdanning og samfunns- og arbeidsliv, som stiller krav om engelskspråklig kompetanse. Det er altså ulik bruk som er viktig av det engelske språket. Tradisjonelt, English as a foreign language, det kjenner vi, det har vi også gjerne etter modell av the native speaker, mens nå synes jeg i hvert fall at læreplanen åpner mye mer for også å tenke English as a lingua franca som et kontaktspråk, og at det er ikke en variant av engelsk, det er rett og slett en måte å kunne bruke engelsk på som er viktig. Og da viser jeg bare øverst der et prosjekt som handler, et internasjonalt prosjekt, Enrich, som handler om å bygge kompetanse omkring flerspråklighet og English as a lingua franca. Og jeg synes jeg leser læreplanen, jeg må innrømme, jeg har lest den mange ganger, og jeg ser at den interkulturelle forståelsen og danning og interkulturell kompetanse, det står veldig sentralt. Det ligger som en premiss gjennom, når først blir oppmerksom på det, så er det veldig, veldig sentralt. Og det er jo en avgjørende en forutsetning for å kunne, eller i det du må tilpasse språket til formål, til mottaker, til situasjon, så må du jo ha kompetanse med å tenke hvem er det du møter, hvem er det du snakker med, og da tilpasse språket
Forenkle noen ganger, passe på at du rikt og nyansert presis andre ganger. Det å lære engelsk som et nytt språk, så det spørsmål, det å lære et som andre språk, nummer to etter at du har et morsmål, eller det å lære det som et tredje språk etter at du også har lært norsk i vår sammenheng, det det samme, og forskning viser at det ikke det samme, det ulike prosesser. Det at du allerede har vært gjennom en språklæringssituasjon, det gjør at du stiller annerledes overfor det nye språket. Og fordeler har vært påvist i mange forbindelser om som to- og flerspråklige har. Det noen som nevnt, som jeg bare har listet her. Og det handler om en større sensibilitet eller følsomhet overfor å se hva slags språkbehov den andre part har. Og det at det påvist at flerspråklige har et større repertoar når det gjelder kommunikasjonsstrategier. Og det som helt sentralt, som mange peker på, at ved å lære flere språk, så får man en økt metaspråklig bevissthet. Det å kunne vurdere språket sett litt utenfra, vesentlig å fokusere på form og vite mer om språket, vurdere det. Og da spørsmålet blir jo da, med det nye, får elevene da anledning til å gjøre bruk av disse styrkene når de arbeider i engelskfaget? Det blir jo utfordringen. Jeg har vært opptatt av dybdelæring i engelsk i minst 10 år. Nå det helt avgjørende og viktig på agendaen for mange. Og jeg vil også si at jeg tror at akkurat det å lære seg, det å lære dypere i et språk litt annerledes enn å bygge en kompetanse, bygge en kunnskapsbase og forståelse. Det handler jo om rett og slett å utvikle noen ferdigheter. Så dybdelæring litt annerledes akkurat i språkfag enn i andre fag. Og her ser du at jeg tenker ut fra helt starten av utdanningen til elever, noen forutsetning for at alle skal få anledning til å lære dypt eller dybdelæring i engelsk, det at hele identiteten til barnet blir tatt på alvor og verdsatt i det barnet begynner på skolen. Og at de får lov til å aktivere den språkkompetansen de har, i et annet språk enn norsk, selv om ikke læreren kan det språket, at det blir et ansvar å legge til rette for det. Anledning også til å kunne koble direkte fra engelske ord og uttrykk til begreper elevene allerede har utviklet, kanskje gjennom et annet språk, det også veldig viktig. At ikke alt må gå via norsk, der har den gloseproblematikken litt ansvar i dette her. Og så det i det hele tatt at elevene må få hjelp til å aktivere, engasjeres og oppleves, og gjøre aktiviteter som personlig relevante, sånn at de har hele kroppen sin, hele seg med på. Det gunstig for dypere læring, og det å få utfordringer, men også støtte til å klare de utfordringene. Så hva skal engelsklærerne gjøre da? Hva det de kan gjøre? For det første å se flerspråklighet som en ressurs. Det ikke opplagt at alle sitter og tenker det. Så de må på en måte erkjenne at det det, og bygge på det. Det å utvikle sin egen generelle og kritiske språkbevissthet. Jeg tar med kritiske, for det trengs mer og mer opp igjennom læringsforløpet. Og det å kunne oppdatere sin egen kunnskapsbase for å kunne opptre proaktivt. For i min forskning, når jeg har vært og observert i klasserom og også intervjuet lærere på barnetrinnet, så det ofte at det ikke de som trekker fram flerspråklighet. Det elever som plutselig oppdager noe og blir entusiastiske utenom klasserommet noen ganger. Mens nå må rett og slett læreren også jobbe seg fram til å ta dem på alvor. Og det å være årvåken overfor elevers språklige kommentarer, for noen ganger så kommer de i klasserommet, de kan virke forstyrrende ut fra det du har planlagt å gjøre. Og når du sitter og observerer bakerst i en klasse, så ser du masse som skjer, mens læreren ikke merker det, og det jo bare å erkjenne at det et utrolig komplekst liv i klasserommet, på barnetrinnet og andre, og høyere opp også. Så rent praktisk pedagogisk, så vet vi nå etter hvert at flerspråklighet viktig, at det en ressurs, men hva gjør vi da? Du trenger som lærer et repertoar av gode aktiviteter og strategier slik at du kan utnytte og fremme flerspråkligheten og språkbevisstheten.
Og her har jeg lagt inn et bilde av en bok som jeg har fått med, være med på å lage sammen med to kollegaer ved NTNU, som tar både for seg det å bygge mer teori og teoretisk innsikt om hva flerspråklighet er, men også i stor grad praktiske ideer til bruk i klasserommet. Og jeg har bare en liten lenke der, som hvis dere får tilgang til dette etterpå, at Nasjonalt senter for flerkulturell opplæring har en nettside hvor det også er veldig mange praktiske, gode ressurser som kan brukes. Og i det prosjektet jeg nevnte før, Enrich, så bruker vi også tid på å bygge ressurser til lærere som de kan bruke i klasserommet sitt. Så takk for dette. Jeg har også lagt noen referanser hvis noen har lyst til å forfølge noen av disse tankene videre. Takk.